Siden 1937 har bakervarene rullet ut fra Kjelstad bakeri på Toten. Arne Sandbeck junior er daglig leder. Og det var hans oldefar som i sin tid startet bakeridriften. Vi har gått veien og gjort alle arbeidsoppgaven som finnes i etter systemet her. Og det er en fordel nå i dag. Og når jeg sitter og har samtaler med ansatte her, så vet de at jeg har gjort det selv. Så de greit å lure meg på ting, for å si det sånn. Om det meste går på samlebånd i fabrikken, er det ikke alltid like greit å eie travhester. I snart 25 år har han drømt om å få en stjernetraver. Og det var på en måte litt sånn bakeridriften som finansierte jeg sier hestekjøpet til å begynne med, for å si det sånn. Så det har på en måte vært litt sånn, vi har hatt greit å tjent litt penger på bakeri da, for å bruke litt på hest. Men som eier av Support Justice har en drøm gått i oppfyllelse. Nå er vi jo på gang, så nå er det jo, men det er jo på en måte nå med den første hesten som jeg har, som er veldig bra da. Og bra har Support Justice virkelig vært. I fjor vant han derby på Bjerke. Ni Support Justice nærmer seg mer og mer. Kort før mål. Ni Support Justice fra Baldini to time bro. Og et annet høydepunkt kom på Mantorp i Kjell P. Dahlstrøms minne, der han slo selveste Digital Inc. Nå venter Oslo Grand Prix søndag, og litt godt å spise fra bakeriet på Toten. Hei. Jeg fikk et brød, det synes jeg. Det er brød. Brød fra Toten? Ja, det er jo litt nytt, det. Nei, det var ikke noe godt med brød fra Toten. Jo, du får ete litt brød til før du får mer gulrot. Ja, gulrøtter falt bedre i smak hos Support Justice, som dessverre for eier Arne og trener Geir Vegard Gunnarsen trakk spor 8 i Oslo Grand Prix. Nei, det er klart, nå har jeg fått noen dager på å tenke på sporet, så nå må jeg prøve å snu det mer positivt alt jeg klarer. Men det sier seg selv at det er et enormt overpes som kan redde oss inn i løpet her. Det er det. Men nå er hesten 5 år, og jeg er fornøyd med å være med, og jeg er enormt fornøyd med hvordan hesten kjennes ut for dagen nå, så at han gjør seg ikke bort i hvert fall. Men de må ete da. Vi skulle jo ete kaker da, så de må jo ete. Ja, kakefest, det ble det uansett, selv om Support Justice har et tøft utgangspunkt i Oslo Grand Prix.